Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Aksnes, og dette livet I nord. Klokka I Jarota om morgenen. Vi før klokka 7, og grunnen til at jeg rekorder før klokka 7, noe som jeg vanligvis ikke bruker å gjøre for at jeg trenger kaffe og alt mulig sånt for å våkne, for å illustrere at bak meg så dataskjermen svart. Neida, vi ikke fri for strøm. Og det ingenting som feiler hverken skjermen eller datamaskin, men jeg har ikke slått dem på, vi har trekt dem ut, for her lyn og tordner noe så bort I hampen. Så derfor så tenkte jeg skulle ta og gå og stille med I døråpningen her, for forhåpentligvis så hører dere regnet her også, hvis ikke så kan jeg konstatere at jeg kjenner det I hvert fall. Men jeg sletter også opp et bilde her I tur lynkart, og Gårdagen var det noe steikens med lyn, og rett før vi gikk og la oss, tenkte jeg, ok, det ser ut som det trekk forbi oss, går ytre, og det var et annet lynnerslagene på Ness. Men det gikk relativt fort over, og så gjorde det ikke det lenger. Så, det skal jeg ta her nå. Jeg vet ikke om at jeg kommer på kamera og mikrofonen, for de mikrofonene står for cut-off på at noe sånn djupe lyder. Men I hvert fall, som vi ser på lightning-kartet her, så var det stekens med lyn. Nå skal jeg gå inn, og så skal jeg få ordnet noe der. Og det jeg skal få ordnet her inne, å få sette UPS-en over til det nye kontorgreien. For etter at vi bygde kontor, så manglet vi en kabel teknisk sett til å få datamaskinen og sånt utstyr over på UPS, eller Uninterruptible Power Supply, som også et overspenningsvern. Så hvis det noe lyn noe som slår ned, så det den som blir grillet, og ikke alt av elektronisk utstyr som står koblet på etter den. Ja. Så det skal vi ta her I all hast nå. Hvorfor skal jeg ikke inkludere så alt for mye, tror jeg, for det at det rett og slett bare å bytte om på en kabel. Men jeg tenkte jeg skulle bare oppdatere på det, og så skal jeg tilbake til redigering, og så skal vi se hva som skjer. Det kommer sikkert ikke til å bli noe behov for UPS-en, men I alle fall så har vi noe trygghet med at den der. Nå klokka blitt 8.30, så noe tid har sprung siden forrige klepp. Yes, vi kan ikke gjøre noe uten å plages. Pluss, når man blir stresset, og det har buldret og buldret og buldret ute, så blir man enda mer stresset. Så, og det buldret fortsatt, for å se sånn. Men, vi er kommet så langt at hvis vi ser oppi her, så skal vi se en rød ledning som ligger der. Og den røde ledningen kommer fra UPS-en, og forsyner absolutt alt. Og hvite ledningen som ligger. Som vi ser så står en koblet der, og så står alt annet koblet der. Og I stikkontakten I veggen nå, så det tomt. Så fremst ikke lynet hoppet ifra den stikkontakten ned dit, så skulle vi vært trygge. Og det kan faktisk gjøre det, for lyn ganske så kraftig, kan man si. Så jeg skal faktisk starte og trekke den litt unna. Jeg skal legge den litt lenger ut på gulvet her, bare for å være helt sikker. Men det skal teknisk sett være bare å trykke på power on-knappen her, og så skal ting boot seg opp på skjermen hvis vi ser etter å stille ned eller slår av lyset helt her. Så ser vi at ting hopper til livet her og har veldig lyst til å arbeide. Og tro meg, det har jeg også. 8:30 og enda ikke kommet med I redigeringen. Hvor hjelpes med? Jeg tror forhåpentligvis at det var en relativt lett vlogg å redigere, så vloggen jeg tror ikke vi skal bli så forferdelig forsinket med. Men absolutt alt annet. Og ja, der kommer det ikke bli kraftig forsinket med. Som vi ser så har jeg et fantastisk fint bilde I Skutvik I bakgrunnen her. Som innloggingsbildet mitt. Nå skal jeg ta og få connectet det. Eller å få logget på mine. Og så skal jeg hive I redigeringen. Sluke med en kopp med kaffe. Og så det bare å teste ned og vente på posten. For du vet, som jeg sa I går, så det noe vi venter på I posten I dag. Og kanskje vi får det, kanskje vi ikke får det. Men vi har ikke noe annet valg enn å sette inn I fra klokka 8.00 til klokka 20.00 og vente på den posten. Med absolutt alt av strømproblemer under veien, så det på tide med frokost. Yes, for at vi fikk nemlig en ordnet og avstyrt alt som var her. Alt står på UPS, alt trygt, alt bra, og ikke minst ferdig med redigeringen. Klokka nå blitt 12.35, og det ganske revolusjonerende I og for seg. Med tanke på at det ble veldig forsinket før jeg fikk startet opp I dag. Men bak meg her, der, så står den og rendrer, og det krutegodt.
Og den skal få lov til å stå og render mens vi eter frokost, og ikke minst sette opp timelapse og litt sånne ting. Jeg skal forklare nærmere. For hvis du fulgte meg på vloggen i går, så sa jeg flere ganger at dette blir en funky rar dag. Og ja da, posten har vært. Posten var rekordtidlig og levert noe i tur der vi skal ha. Vi vet at det kommer flere kolde, og noe skal angiveligvis komme i morgen, og noe kommer en gang senere. Vi vet ikke helt hva tid, for det vet ikke posten heller. Men før vi skal gjøre det, så skulle jeg prøve noe på kald vaffelkake. Ja, du din lille tosk, du vet nøyaktig hva det er som skal testes i dag. For du har veldig lang i nesen. Det som skal testes i dag er hamarpålegg på vaffelkake. Kalde vaffelkake, for i går prøvde du på varm, og ja, de skårer bedre inn brødskiven som var dagen før. Men i dag skal de prøves på kald. Så daggammel kald vaffel med ha på. Skal vi se om det skårer noe høyere enn nystekt vaffel med ha på. Det, vi er spent på dommen. Faktisk, ja. Dette begynner mer å minne om det som jeg husker, ja. Så det kan hende du tar et tellhjerte? Kanskje. Nå er det veldig mye sukker i det her. Og jeg får tenkt på å ha sukker i naturlig form, sånn som pulver. Men nei da, så scoringmessig sett ha på, og kalde vafler, for min del, 6 av 10. Så det er jo ikke verst. Jeg tror faktisk jeg skal få prøve et hjerte med ha på jeg også. Absolutt. Du er nødt til å teste. Men jeg undrer at du har en overivrig liten hjelper der. Så er jeg relativt spent på hva du synes om det der, Håk. Rett og slett at du må vente på tur. Og sagt en sett så fikk du i går sånn off-cam. Du skulle egentlig ikke få, men du klarte å smigge det til litt. Det er godt. Jeg får aldri ha maten min i fred. Nei, det ser jeg. Vi har gått inn i år 13 med at Anne ikke får ha maten sin i fred. En av bakdelene å ha kjæledyr i hjelp. Det er veldig vanskelig å ete i fred, og det er hår på absolutt alt. Jo da, det er greit. Jeg tror jeg foretrekker på bolle. Da var frokosten / lunsjen ferdig for i dag, og har ennå vaffel er veldig godt da. De er selvsagt best når at de er nystekt, men som kald så går de, er de helt krutende gode også. Men vi har ikke tid til å sette og gjette frokost og lunsj hele tiden. Nei, for jeg har Tesla og eske som må åpnes. Så jeg lurte litt på hvordan verden skal gjøre det. Helt til jeg kom på at, aha, du tar en kni og så åpner du teipen av deg. Neida, det var mer hvordan jeg skulle sette opp kamera med en klart mulig sånt. Jeg skal begynne med en lite eske, som jeg er rimelig sikker på at jeg vet hva det er som er oppe i den, men det er mulig at jeg tar veldig mye feil. Men la meg sette opp kamera og få åpne opp et par esker. Da tenkte jeg at jeg skulle ta og prøve en litt annen kameravinkel her, og det var stort sett den eneste kameravinkelen jeg klarte å få sette opp, på grunn av at ting er helt krokilt her omkring. Men som vi ser, jeg har en lite eske her som er rimelig sikker på hva som er i den, og det er noe som vi har ventet på i det langsammelige, og som vi absolutt på det mest groteske trenger ikke på seg. Vi trenger det vanvittig mye, hvis det er det. Det er også mulig at det ikke er det, og da må jeg kleppe vekk noe her. Ikke for at det er noe skummelt, det er bare for at hvis jeg åpner det i feil rekkefølge, så forsvinner hele poenget her. Jeg kan si så mye at det er det jeg trodde var. Og papir og sånt gjør effektivt bare sånn med. Så hva i verden er det vi har fått for noe her nå? Det vi har fått for noe her er et Canon PowerShot G7X Mark III. Det er det vi har fått. Et nytt vloggkamera som forhåpentligvis skal gjøre at det kameraet der som er et Sony ZV-1 kamera kan brukes som sekundærkamera i verste fall. I beste fall så kan vi bruke det som anker. Neida, det er ikke så dårlig, men det er dårlig. I hvert fall, dette er et kamera vi har ventet veldig, veldig lenge på. Så endelig er det her, og det skal bli stekende spennende å se. Jeg skal pakke ut i tur esken også, det er ikke noe problem. Men for å gjøre det, så pakker vi vel ut i tur enda. For her er mer oppi her. Vi har også noe her som heter for SanDisk Extreme Pro. SD-kort, noe så standardisert. Og dette, hva i all verden kan dette være for noe? Jo da, det er et nytt lyspanel. Jeg har visst de før, vi kjøpte et Ulanzi et eller annet 81. Og det fungerer sånn høvelig greit, men absolutt ikke helt som det kan forbedres med, for å si det sånn. Dette er forbedringen. Det er et SP.Tech RGB Mobile Light L4, for å være veldig fancy på det. Men da er det bare en lite eske igjen oppi her, for nå er denne esken tom. Og Samira, nå vil du jo få en eske i høyet. Jeg tror ikke forlåter det. Hun forlåter seg.
Vi tar en handy dandy liten Leatherman Micra som jeg var så heldig å få til jul I fjor fra Anne. Og den har vært veldig mye brukt. Jeg har en liten magnet bakom meg, så jeg har bestandig tilgjengelig. Og den perfekt til å åpne eske og konflutter og alt mulig sånn småtteri med. Og jeg har enda ikke skjært meg på, så det ganske bra til meg å være, for jeg har egentlig knivforbud. Men oppi denne eska så skjuler det seg noe som like viktig som et nytt kamera. Og det en kameraveske. Ratata, du jo bli en aldri så liten snøsus. Hva du strekte unna for? Da blir du ikke få noe å ha på. Ja, det kameraveske. Var den forferdelig spennende? Ratata I hvert fall godkjent veska for offentlig bruk. Over til neste eske, som en såpass stor eske at jeg faktisk talte mot skyv krakken unna, satt inn på gulvet, også, for det var ikke plass på der. Oppi her jeg ikke helt sikker på hva det for noe. Jeg har en viss formening om hva det for noe, men man kan aldri være helt sikker, spesielt ikke med dagens fragmentering av posten, kan man si det der. Kollimessig sett, that is. Jeg har et håp om at det jeg tror det, og hvis det det jeg tror det, så kommer denne dagen til å bli eksepsjonelt stressende. For kjenn tilbake til det hvis det. Men jeg kan hive ut en hel masse papir, og da begynner jeg å se om at det dreier kjensel på noe, og ja, jo, jeg gjør nok det. Pakkseddelen den legger vi forsvarlig unna der. Og da har jeg hjelpes med. Hvor skal man begynne opp I denne eska? Skal vi begynne med denne eska? Nei, vi venter litt rønne med den. Det jeg tar å begynne med. Hvis jeg får det opp herifra. Det veldig mange sånne småting. Det en... Hva det for noe? Det en mikro-connect I hvert fall. En 4K HDMI-kabel. Og så har vi en tell her, som forhåpentligvis det står på hva det for noe. Nei, mikro-connect ser ut til å være en tell HDMI-kabel, men dog litt lenger. Greit nok det også. Og så har vi her akkurat det samme. Mikro-connect. Ja, her står det på 4K HDMI-kabel, 2 meter. Hvor skal vi ha alle kablene? Jeg svær, jeg skal fylle kabler. Jo. Og her har vi noe så fantastisk som en U-UTP Cat 6 10 meter. Vi har vært inne på det før, det en nettverkskabel. Jeg foretrekker å lage mine egne selv, men akkurat I dette tilfellet så var det greit å bare få den levert. Etter et aldri så lite bluff her, det en veldig interessert hjelper. Han har sett en stor eske her, og han et eskedyr. Du skal få låne eska, men først skal vi plukke ut av den. Så måtte vi legge inn en kutt her. Men her... her har vi noe som jeg faktisk talte skal ta og... jeg skal forklare det etter hvert. De skal stå der, inntil videre. Her nok antageligvis det som jeg hadde håpet på jeg skulle ta først. Denne og disse to I lag, og det et kamera til. Et videokamera til, jep. Og det et GoPro. GoPro Hero 10. Som kommer til å enable oss, eller gjøre det mulig for oss å komme oss ut og på tur I uansett vær. Til og med har vi hatt veldig lyst til å datte på skyen, og eller hoppe på skyen, noe som vi har pratet om, så har vi nå kamera til å få filmet det. De her esken her inneholder ekstra utstyr til det kameraet, sånn som mikrofon, lys og en hel del annet. Som jeg har glemt tak av det for noe. Det veldig lenge siden det ble bestilt, og nå forstår jeg det kom en. Men I hvert fall, GoPro Hero 10 og accessories til det. Da det bare å fortsette oppi her, går det utifra. Det begynner å komme på botten nå. Her har vi en Thunderbolt to Dual HDMI adapter, som kommer til å bli åpenbart hvorfor jeg har kjøpt den ganske så straks. Men I hvert fall, hvis du ikke vet hva Thunderbolt og alt mulig sånt så blir du å få vite det også nå. Og hvis du vet hva Thunderbolt for noe, så vet du nøyaktig hvorfor.
lägger den där. Har också en Samsung SSD eller Solid State Drive som det så fint heter. Den är på 500 GB, så det är inte den största I hela världen, men den är akkurat nog till där den vart köpt in för. Så vi tar och lägger den också där. Nästa ut här är bara en ny datamus. Jag vill tippa att nej, jag ska prova. Jag ska inte disso för att förra prövd då. Men det var också väldigt snuskande och väldigt söt. Lägg den där. Men då kommer vi till det som är lite grann större upp I den här skär. Och inte minst lite grann tunger. Och det är en monitor shelf. Om du lurer på vad en monitor shelf är för något så är det väl bara en skärm, en skärmhylla. Ha, jag klart översatt det. Men I vart fall OMS 1B. Och den har inbyggda USB-portar och ladepad som jag kan bara lägga mobiltelefon på och så laddar den sig upp utan att koppla in någon ström och ingenting. Jag har en sån står på här till vanligt så bara satt den I sån trådlös laddegrej. Fantastiskt bra. Den är för stor att sätta på bordet så den satt vi där. I vart fall så kan det verka som att vi börjar närma oss slutet, men jag har ju faktiskt tagit ett par stora asketellstolen så då. Men det är inte riktigt så komplicerat och den här var tung. Den jag lagade I Tyskland. Och det är en Logilink monitor mount stand with adjustable arm. För 13 till 22 tommers monitorer. Så där den är rätt och slätt bara som du kopplar datorskärmen till här och så satte du den I ett bord. Och hvis du huskar vloggen för någon få dagar sedan så var vi på byggaren köpte in material där det sa att jag skulle ha en sån som jag tänkte klippa fast på kontorgrejen här borta. Detta var grunden att jag skulle ha det. Och planen förändras selvfølgelig. Så det är möjligt att juxta till på ett eller annat vis. Egentligen så skulle vi till byggaren idag, men på grund av vær, vind, tid och inte minst en hel massa andra grejer och post då, så blir det inte tid till det. Men jag tror jag sa att den också här. Jag vet inte hur tung den är, men den var skickligt tung faktiskt. Men då börjar askan faktiskt starta att bli så pass tom uppe där att jag kan ta och lägga den där. Ja, nej, du ska få den rätt att ta. Jag ska lägga in en kutt och ska rata att få I askan och leka med. Så kanske jag får vara I fred. I den sista askan som var uppe I askan här. Ratata, du var inte förnöjd. Du är ett askedyr. Jag gav dig askan där borta. Ja, vi la in ett extra kutt. Men där kan du ligga. Jag tror inte han är så mycket vän där. Den sista askan som kom ut av den eller större askan är den. Och den är något som jag har väntat och efterlängtat I många, många, många år. Och för att säga lite grann vad det är för något. Tekniskt sett. Ratata, du är och blir en snöshus. Det är där du blir. Jag lurar på... jag ser vad ni har gjort för något. Jag kan säga så mycket att det är ett produkt från Apple. Och askan är för stort att vara en iPhone. Och det är inte en iPad. Så vad är det för något? Det är en datamaskin. En Mac Mini, tror de kallade det för. Det var dålig Apple. Och är inte klart att lade något som faktiskt har glömt det. Det värsta. Det bara såg ut som den inte värsta. Den är Mac Mini. Hvis du inte är väldigt intresserad I specifikationer och sånt så kan jag bara säga att det är den sista Mac Mini de har lagat med den största och bästa teknologin. Och förhoppningsvis är det bra nog. Hvis du vill att det ska bli mer specifik än det, säg ifrån så kan jag alltid spida. Men en Mac Mini. Oh yes, nu ska det redigeras. Jag ska också ta och vara så omtänksam och snill att jag tar och satt upp en timelapse I tur vad jag och Anne ska ta med och göra nu. För att fjärna gammalt datautstyr och gammalt kontor och sätta upp nytt. Ska finna en fin vinkel där, köra på någon musik och så ses vi ganska så strax när ting börjar se lite grann lika ut.
Ikke bare ser vi jo Anne som drekker litt vatten der, men vi ser også timelapse-kameraet, hvordan det ser ut der. Og kanskje vi skal ta og gjøre oss et truene i den retningen der og se på skjermen. For det kan jo være spennende også. I hvert fall for enkelte. Jeg vet jeg har fått en del requester på det. Så det kan vi alltid gjøre. Og da ser det sånn ut på baksiden i tur, sånn som timelapsen kommer til å se ut. Men hvis vi går bort over denne veien, så begynner ting å se nok så magert ut her. PC-en står ennå her. Anne kom på en lur idé. Vi trenger ikke å fjerne alle de ledningsgreiene der, for jeg trenger fortsatt å ha PC-en stående. 1. For at jeg trenger å overføre alt til filet. 2. Jeg trenger den for å spille. For at du kan ikke spille på en Mac. Ja da, du kan ja. Jeg skal bevise det etter hvert også. Men se her. Det begynner å bli magert her. Det begynner å bli tomt for monitorer. Men frakt ikke. Det fylles vel opp igjen. Da er vi kommet oss et aldri så lite stykke til på vei. Ja. Du har i hvert fall gjort det hele mest bare sotter hos Osa. Du har nå fikset og holdt på med denne jysk-problemet da, for at jeg tror ikke vi hadde nevnt det egentlig. Nei, din stol. Det han er da min stol. Ja. Bjørn sin stol når han går ifra den stillingen til den stillingen. Så er han opp der. Jep, så sig stolen meg. Men det er ganske mye sånn at... Men du har snakket med Jysk, og de skulle være veldig ordnet opp. Ja, det tok rundt om 5 sekunder å prate med Jysk. De skal få den gamle stolen hentet samtidig som de leverer nye og beklager problemer. Så det var kjempegod service da. Ja, det var veldig greit. Nå begynner ting å se riktig så bra ut her på kontorsiden. Jeg har fortsatt veldig mye småtteri igjen, og vi har enda ikke fått startet opp alt. Men fått tastatur, mus og ikke minst Mac på plass. Skjermen er kommet på plass, mikrofonen er kommet på plass. Det vi har et ørlite problem med nå er faktisk webkamera. For hvis vi ser webkamera her, så stekker den ned på skjermen. Og der. Hvis jeg skulle hatt noe som stakk ned på skjermen sånn, så hadde jeg kjøpt et Apple Display som har en originalt innebygd notch. Så jeg er nødt til å finne en måte å få det hevet det her en greie opp på. Og jeg har en liten patent. Jeg kan prøve å vise. Så nå har du en vanvettig smart patent å vise. Pluss at du har litt ekstra fyrstykke hvis du trenger. Skal du sette fyr på alt? Var ikke det lurt? Nei. Neida, jeg skal feste fyrstykkeska sånn, og så skal jeg feste kamera oppå der, og så blir alt så bra. Tesa Powerbond, og på dansk så er det dobbelt klæbende. Og her begynner ting å kalle seg på stand, på stel. Ja, jeg prøver å lære meg til å bruke Final Cut Pro, noe som, jo da, det går nå det også. Men jeg regner med at morgendagens vlogg kommer til å bli nok så annerledes. Antagelig snakket kort. Og jeg kan si med en gang at det blir ikke tid til å gå gjennom resten av det som kommer i esken. For da klokka er nå 7:45, vi har enda ikke et, og jeg har absolutt under noen omstendigheter ikke klart å gjøre meg kjent med Final Cut her. Så det er det jeg er nødt til å gjøre nå. Jeg er nødt til å lære meg til å bruke Final Cut. Hvis ikke så blir det 0 vlog i morgen. Klokka er blitt ganske så nøyaktig 1:00. Oi, tida har gått veldig fort, men jeg har fått koblet opp og begynt å få ting sånn høvelig under kontroll her. Så displayene ser omtrent likedan ut. En av seg har rødt på den ene siden og blått på den andre siden, bare for å således kunne skjelde ifra en annen inne på selve Mac-en. Men veldig greit, veldig bra, veldig fornøyd så langt. Har testet litt renger editing, og det har gått sånn høvelig greit. Nei, unntak i tur at jeg selvsagt har brukt alt for lang tid på det. Men det er bare sånn det er. Jeg regner med vi kommer til å bli veldig, veldig forsinket i dag. Og jeg regner med at morgendagen kommer til å bli stort sett det samme. Med tanke på at det er et helt nytt program og et veldig avansert program. Men da tror jeg faktisk at det ikke er noe annet å gjøre enn å si de vanlige tingene. For nå begynner vi begge to å bli relativt trøtt. Og i morgen har vi en lang dag. Og, hoi, det kommer til å bli kort natt, men det kommer til å være sånn som det er. I morgen er det litt mer redigering og sånt. Med det, så sier jeg god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.